forrige gang så snakket jeg om noen av disse tingene, at rett etter at Jesus stod opp fra de døde, så ble det en veldig hektisk og travel dag for Jesus. Nå hadde jo han stått opp og oppfylt alle løftene fra den gamle pakt. Han sa gang på gang at jeg skal dø, og så skal jeg stå opp igjen etter 3 dager. Men det første som vi pratet om forrige gang, det var at Jesus møtte Maria ved graven. Så hun var liksom på rett sted til rett tid. Og Maria tok Jesus på en måte litt på fersken, på den måten at han var i ferd med å dra opp til himmelen med sitt blod. Og da var det altså Maria som rakk å få snakke med Jesus rett før han skulle inn i den himmelske helligdommen. Og i Johannes 20:17 så kan vi lese om at Jesus sier til henne: «Ikke rør meg, for jeg har enda ikke fart opp til min far, men gå og si til mine brødre.» Det her kaller han disiplene sine for sine brødre. Vi vet at når Jesus vaska disiplenes føtter rett før han ble tatt da, og skulle gå til korset, så sier han under nattverden her at «jeg kaller dere ikke lenger tjenere, men jeg kaller dere venner.» Men her altså så ser vi at Jesus kaller dem for mine brødre. Så alle som tror på Jesus er i den nye pakt hans bror. Vi er brødre i ånden, som vi sier. Så sier Jesus: «Ikke rør meg», fordi Jesus var en ypperste prest. Nå skulle han opp i den himmelske helligdommen. Og så vet vi fra den gamle pakt at når ypperstepresten skulle inn i det aller helligste, så var det sånn at han måtte vaske seg helt ren. Så måtte han ta på seg linklær, som er bilde på rettferdigheten, Guds rettferdighet. Og så kunne han gå inn, og da var det ingen som fikk lov å røre ypperstepresten. Så derfor så tror jeg, og mange teologer med meg, at når Jesus sier da «ikke rør meg, for jeg enda ikke fart opp til min far», så handler det om at han var i sin ypperste prestlige handling da, og skulle opp til himmelen med sitt blod. «Ikke rør meg, for jeg enda ikke fart opp til min far, men gå og si til mine brødre, og si til dem, jeg farer opp til min far og deres far, og til min Gud og deres Gud.» Så her ser vi også at Jesus adresserer vår himmelske far. Han kaller Gud for deres far også. Ikke bare, han hadde gått rundt her nede i 3,5 år og sagt at Gud er min far. Og da ville han jo ta opp steiner for å ta liv av Jesus. Så her sier han at nå gjelder det Herre dere også. Og da tror jeg at Jesus drar til himmelen samme dag. Og jeg tror ikke han brukte lang tid, for i Guds rike så er en dag, vet du, som 1000 år, og 1000 år som en dag. Og når Jesus trer inn i denne dimensjonen, der er ikke tid og sted og rom. Det ser vi at Jesus, han kunne gå ut og inn gjennom stengte dører, og plutselig så kom han, og så forsvant han igjen. Så her er Jesus kommet inn i en helt annen dimensjon. Dødens makt ble brutt en gang for alle, og så skal han aldri dø igjen. Men Jesus drar til himmelen samme dag, og han har med seg blodet, som da er en soning for alle mennesker. Og da sier jeg alle mennesker, fra den første Adam og til det siste mennesket som enda ikke er født. Så det betyr at den samlet summen av synder, den tok Jesus med seg ned i døden. Når en døde, så døde vi alle. Og når en stod opp, så sto vi opp sammen med han. Og så drar han til himmelen med blodet sitt, så kommer han ned igjen. Og da er han ferdig med å offre sitt blod på den himmelske, i den himmelske helligdommen. Den som egentlig var den virkelige skikkelsen. Så den gamle pakt var jo bare skyggebilder av den virkelige himmelske nådestolen. Og der drar Jesus og legger sitt blod, som gjør at han tar alle anklager bort en gang for alle. Så djevelen i etterkant av det har ingen sjans til å anklage mennesket. Så når vi opplever at vi får piler og anklager mot oss, både at vi gjør det selv og at andre gjør det, men også at djevelen selv prøver å anklage oss, så vet vi
Fordi vi kjenner til blodet, vi kjenner til hva slags makt det er i blodet. Så når blodet ble lagt der oppe, så er liksom, det hjelper ikke for djevelen å anklage noe menneske lenger. Og det her gjelder alle mennesker. Så Jesus, han har tilgitt alle mennesker. Det er ikke alle mennesker som vet om det, men alle er tilgitt. Det er fantastisk. Det er alt for stort til å kunne fatte det. Så Jesus, han har tilgitt hele verden. Men hele verden tror ikke på det, og derfor så lever man også ofte i et fangenskap. Man lever i en dimensjon av løgn og bedrag. Og det er de løgnene som har kommet opp i sinnet til menneskeheten. Men da Jesus kommer ned igjen den samme dag, etter å ha ofret blodet sitt, så kan vi lese i Matteus 28, 8-10. Og der handler det om at, der står det litt på en annen måte, at engelen kom og rullet bort den steinen, og så satte han seg på den. Og da sa han til Maria og Maria Magdalena at de skulle si til disiplene at Jesus hadde stått opp, og at han skulle vise seg for dem i Galilea. Og da står det, og da de gikk for å forkynne det til disiplene hans, se, da møtte Jesus dem, altså mens de var på vei til Galilea, for å si fra til disiplen at Jesus skulle møte dem der. Men da plutselig, nå er Jesus tilbake. Nå har han vært i himmelen med sitt blod, kommer tilbake, og da står det at, se, da møtte Jesus dem og sa, fry dere! Så kom de fram og grep om føttene hans og tilba ham. Så da tillot Jesus dem å ta på dem. Da kunne de for første gang ta på Jesus etter oppstandelsen. For det, nå hadde han vært i himmelen som ypperste prest, og nå ligger blodet der og taler bedre enn Abels blod. Og det skal vi snakke mer om etterpå. Og så videre så ser vi det at, han sier, så kom de fram, grep om føttene hans og tilba ham. Da sa Jesus til dem, vær ikke redde, gå og si til mine brødre at de skal dra til Galilea, og der skal de få se meg. Akkurat det samme som engelen også hadde sagt tidligere til disse kvinnene. Og så senere på dagen, så vet vi, og det pratet vi om forrige gang, at Jesus treffer Emmaus-vandrerne. Det står i Lukas 24, 13-31. Men det må også da ha vært samme dag som Jesus står opp. Og videre i vers 34, så sier de 11 disiplene, når de er samlet dagen derpå, at Jesus hadde snakket med Simon Petter også. Simon Peter, det, han hadde møtt han. Og da, når de fortalte det, så kunne Emmaus-vandrerne, som da dro tilbake til Jerusalem, for å være sammen med de 11, og fortelle dem at de hadde møtt Jesus dagen før, på veien, og at han hadde brutt brødet, og at han viste seg for dem. Men her kommer de til Jerusalem dagen etterpå, og da sier disiplene at det er Simon Peter har Jesus møtt. Det er ikke så lett å finne ut av, for vi vet at senere også, så gjenoppretter han Simon Peter. Men det er tydelig at Jesus var veldig, det var viktig for Jesus å møte Simon Peter, så han var en av de første som han møtte. Men som sagt, da kunne Emmaus-vandrerne også fortelle at de hadde sett Jesus dagen før. Så her ser vi litt kronologikken da. Først så står Jesus opp, møter Maria, og så er det senere at englene, en engel forkynner til Maria Magdalena og Maria at de skulle gå til Galilea, snakke med disiplene, si at Jesus skulle møte ham der på veien dit. Så viser Jesus seg for dem, og så er vi nå dagen etterpå. Emmaus-vandrerne har snakket med Jesus, og dagen etterpå så står det i Lukas 24, 36 og utover. Mens de fortalte om alt dette, det var også Emmaus-vandrerne som fortalte hva som hadde skjedd, så står Jesus selv midt iblant dem og sa til dem, fred være med dere. Men de blir forskrekket og fylt av frykt og trodde at de så en ånd. Det er veldig rart altså. Det var liksom, plutselig så hadde de hørt det ene vitnesbyrdet etter det andre, ikke sant? Simon Peter hadde sett Jesus. Emmaus-vandreren hadde fortalt om det. Disse Maria-damene hadde fortalt om det. Og når han plutselig står der, så blir de forskrekket og fylt med frykt. Det er veldig spesielt. Og de trodde at de så en ånd. Men han sa til dem, hvorfor er dere forvirret?
Og hvorfor oppstår tvilende tanker i deres hjerter? Se hendene og føttene mine, at det er jeg. Ta på meg og se, for en ånd har ikke kjøtt og bein, slik dere ser at jeg har. Da han hadde sagt dette, viste han dem hendene og føttene sine. Men da de fortsatte, men da de fortsatt ikke kunne tro på grunn av glede og undring, så sa han til dem, har dere noe mat her? Så ga de ham et stykke stekt fisk og noe av en honningkake. Han tok det, spiste det rett foran dem. Så han viste dem og sa at jeg er ikke bare en ånd, selv om jeg kommer og går, så er dette det himmelske legeme som jeg nå har fått. Og jeg har gått foran, jeg er den førstefødte av de døde. Jesus hadde nå blitt til en livgivende ånd, men den ånden Jesus viser seg i etter oppstandelsen, da, det er også det herlighetslegeme som alle vi en dag skal få. Det er fantastiske nyheter. Da blir det også sånn at vi kan ta en tur ut i ånden, vet du. Kan sikkert det nå også for noen, men du vet, da er det virkelighet. Da har vi blitt overkledd det udødelige som Paulus prater om i 1. Korinter 15. At døden er oppvunnet, og vi har fått disse nye herlighetslegemene. Som aldri blir syk, som aldri blir trøtt, og som kan ta seg en tur til Mars hvis du vil det. Eller du kan, ja, du kan virkelig bevege deg i sikkert lysets hastighet. Men fra Paulus sin vinkel, altså, skal vi også nå ta det litt kronologisk. I 1. Korinter brev 15, 3-8, så sier han, først av alt så overga jeg til dere det som jeg også tok imot, at Kristus døde for våre synder etter skriftene, og at han ble begravet, og at han sto opp igjen på den tredje dag etter skriftene. Og i vers 5, og at han ble sett av Kefas, og så av de 12. Akkurat som vi leste om nå i stad, at disiplene vitter om at Kefas, det er jo da Peter, han kalles også Simon, Simon Peter, men Kefas så han, og så ble han sett av de 12. Deretter ble han sett av mer enn 500 brødre på en gang. Så Jesus var ivrig etter å vise seg. Han var ivrig å sette, liksom. Tenk deg at denne troen, nye pakts tro på Jesus, den har jo da spredd seg over hele verden. Og det var helt klart at den måtte få en pangstart. Og nå har ikke pinsefestens dag vært enda. Nei, her er det masse vitner. Det er vitne på vitne på vitne som kan fortelle at Jesus lever. Han er ikke lenger død. Det var ikke sånn at, sånn som soldatene sa, at de skulle ljuge om at de hadde stjålet Jesus kropp, da, at disiplene hadde gjort det. De fikk jo penger for å ljuge om det. Og så spredde det ryktet seg. Og det holder seg helt opp til i dag, forteller skribenten. Men deretter ble han sett av mer enn 500 brødre på en gang. Av disse er de fleste fortsatt i live. Så det kunne verifiseres, altså. Så når Paulus skriver dette i 1. Korinter brev 15, så var dette er jo flere tiår etterpå. Så han sier at fortsatt så lever mange av de folka som så Jesus da han hadde stått opp fra de døde. Og kan vitne om det, bare gå og snakke med dem, liksom. Så får du høre rett ifra dem selv. Deretter ble han sett av Jakob, sier han, og så av alle apostlene. Så dette skjedde jo flere ganger at Jesus viste seg. Men så sier han også, sist av alle ble han også sett av meg, som kan lignes med et barn som er født for tidlig. Fordi Paulus, han ble frelst lenge etter at Jesus dro til himmelen sånn permanent og satte seg. Men allikevel så vet vi at Jesus også åpenbarer seg for mennesker i dag. Det er ikke bare sånn at det er en tro som vi ikke kan ta og føle på. Nei, Jesus, han viser seg også for mennesker i dag. Og det kjenner vi fra spesielt mange muslimer som får en åpenbaring av at de har sett Jesus. Og han forteller dem at det er han som er veien. Han er noe mer enn bare en profet. Jesus Kristus, han er i går og i dag den samme, ja, til evig tid. Ok. Jeg har lyst til å gå med litt tilbake til blodet. Jeg pratet også om det forrige gang.
Men blodet, det ligger nå igjen i den himmelske helligdommen, og den taler bedre enn Abels offer. Og nå skal vi se litt på hva er det Jesu blod taler, og hva er det Abels blod taler om? I Hebreerbrevet 12:24 så kan vi lese: Til Jesus, mellommannen for en ny pakt, og til renselsens blod, som taler bedre enn Abels blod. Så, Kain, han blir misunnelig på sin bror Abel, og så slår han broren sin ihjel. Og så hopper vi litt inn i teksten og skal snakke litt om noe som er kjent i visse kulturer, og som blir kalt for blodhevn. Det gjelder fortsatt, eller det er fortsatt en del av noens kulturer i dag, men det var nok kanskje enda mer av dette her før. Så blodhevn, det tilhører altså forbannelsen på jorda. Første Mosebok 4:10. Men Gud sa til Kain: «Hva har du gjort? Røsten av din brors blod roper til meg fra jorda.» Så han hørte blodet tale. Så Gud selv hørte blodet fra Kain, unnskyld, fra Abel, rope til han i himmelen. «Røsten av din brors blod roper til meg fra jorda.» Derfor skal du nå være forbannet fra jorden, sier Gud til Kain. Du skal være forbannet på jorden, som åpnet sitt gap for å ta imot din brors blod fra din hånd. Så, og derfor så sier Kain videre i kapittel 4, vers 14, «Se, i dag har du drevet meg bort fra landet. For ditt ansikt må jeg skjule meg, og jeg blir en flyktning og en omstreifer på jorda. Det kan skje at hvem som helst som finner meg, slår meg ihjel», sier Kain. Så han ble redd. Han fikk en voldsom frykt, og han begynner å tale løgner om Gud allerede her, ser vi. Det var jo noe det djevelens strategi var. Det var å tale løgn inn i menneskets hjerte, i sinnet og i tanke til menneskene, som gjorde at Gud ble denne sinte og vrede guden som da skjøv folk ifra seg, som veldig mange tror i dag også. Men han sier, «Se, i dag har du drevet meg bort.» Men det var ikke det, det var ikke Gud som skjøv Kain ut av landet Eden. Nei, det var han som fikk den konklusjonen, at når jeg går ut av landet Eden, så er det Gud som driver meg bort på landet, fra landet, og for ditt åsyn må jeg skjule meg. Og hvorfor kommer denne løgnen om at han måtte gjemme seg for Guds ansikt? Jo, for denne løgnen så oppstår i Adam og Eva da de spiste av dette treet. Så gikk de og gjemte seg, men Gud, han stakk jo ikke av. Nei, han gikk jo etter Kain og Abel, unnskyld, han gikk etter Adam og Eva og spurte, «Adam, hvor er du?» Og til slutt så tittet han fram fra en av buskene der. Så sier jeg, «Her er jeg.» Og fortalte han hadde gjemt seg fordi han var redd. Frykten og redselen for Gud, den kommer fra det første fallet. Og her ser vi hvordan ondskapen øker på jorda da. Hvordan den eskalerer. For mange har den tanken, hvordan kan det være så mye ondt på jorda? Jo, det er rett og slett på grunn av dette fallet til Adam og Eva. Og her ser vi at det innhenter Kain til de grader. Men Herren sa til ham, altså Kain trodde, det er du som driver meg bort, og nå må jeg skjule meg for deg. Jeg blir en flyktning og en omstreifer. Å, det kan jo hende at hvem som helst finner meg, slår meg ihjel, sier han. Og i neste vers så står det, men Herren sa til ham, så Herren har helt andre tanker enn det Kain har. Men Herren sa til ham, derfor skal den som slår Kain ihjel bli hevnet 7 ganger. Og Herren satte et merke på Kain, så den som fant ham ikke skulle slå ham ihjel. Så her ser vi at selv mordere tok Gud og hadde omsorg for. Ikke for det de gjorde, selvsagt, men Gud elsker jo mennesket bak enhver handling. Gud hater handlingene, i hvert fall de onde handlingene. Men han elsker mennesket. Han elsker synderen, rett og slett.
Og det er noe av den samme naturen vi også har fått. Når vi forstår nådens evangelium, så vet vi det at hans, altså guddommelig natur, bor i oss. Og guddommelig natur, det er jo Guds egen kjærlighet. Den som driver ut all frykt. For frykten regner med straff. Og det ser vi her tydelig, hvordan det satte seg fast i Kain. Og så vet vi at han flyttet ut av landet Eden. Det var sånn at de måtte først ut av Edens hage, ja. Og da kan du si at Gud drev det ut derfra, men det var fordi at de ikke skulle da spise av livets tre, og da være levende døde, holdt jeg på å si, i all evighet. Så de måtte ut, og så satte Gud en engel som vakt for Edens hage med noen svingende sverd. Og det vet vi at det er bare én måte å komme inn i Edens hage på igjen. Det er gjennom å dø. Så du dør i det du kommer inn i Kristus. Derfor så står det også det at når én er død, så er de alle døde. Men så står vi opp med han også, og så har vi satt oss med han i den himmelske helligdommen. Det er din ånd som allerede sitter ved Faderens høyre hånd. Kommer vi også tilbake til. Men nå er vi tilbake med Kain, og så ser vi at han bosetter seg i landet Nod, som det står. Så det var et land der, utenfor landet Eden. Og der fant han seg kone, vet du. Og så får de barn, og så får de barn, og så får de barn. Så går det fem generasjoner ned i etten hans. Og der skjer det noe. Da finner vi en kar som heter Lamek. Lamek var da femte generasjon. Og der står det i kapittel 4 og vers 24. Om Kain blir hevnet 7 ganger, så skal Lamek bli hevnet 77 ganger. Så her ser vi hvordan ondskapen øker, og hvordan hatet bare, det bare baller på seg. Og derfor så forstår vi også at verden ligger i det onde. Så når Jesus står opp fra de døde, så bryter han denne forbannelsen som oppsto helt fra starten av. Og forbannet er den som henger på et tre. Hva er den som henger på et tre? Galaterbrevet 3:13. Så Jesus kjøpte oss fri fra all forbannelse. Så nå er det bare velsignelsen igjen. Og det er noe av jobben vår å fortelle mennesker. Du er velsigna. Så når det hender deg ulykker, forbannelser og så videre og sånn, så er ikke Gud i den forbannelsen. Nei, han er med i gjenopprettelsen. Han ønsker å gjenopprette alle mennesker. Det er sånn Gud er. Det er hans natur. Fantastisk. Gud er god. Så menneskets blod, det taler. Men Jesu blod taler bedre. Og det taler med mye bedre løfter. Så Jesus, mellommann for den nye pakt, til renselsens blod som taler bedre enn Abels blod. La oss nå lese sammenhengen dette står i Hebreerbrevet kapittel 12. Skal vi lese fra vers 18. Der står det om at den nye pakt er så mye, mye bedre enn den gamle. For dere har ikke kommet til et fjell som en kan ta på, og som brant med ild og skodde, og med mørke og storm, og til basunlyd og røsten av ord, slik at de som hørte dem ba om at ordet ikke måtte bli talt mer til dem. For de kunne ikke holde ut det som ble befalt. Om bare et dyr rørte ved dette fjellet, så skal det bli steinet eller skutt med en pil. Og så skremmende var synet at Moses sa, «Jeg er forferdet og skjelver». Så Moses selv var jo kjempenervøs. Og dette her taler om Sinai-fjellet, der hvor loven ble gitt. Og vi ser at det er snakk om å ikke røre ved selve fjellet. Og det er det vi er så nidkjære på her på evangeliehuset. Det er at vi forkynner nådens evangelium uten noe lov, uten noe mix. Vi blander ikke nåden og loven sammen. Eller vi blander ikke det som har med kjøtt å gjøre, med egne gjerninger og nåden. For nåden, den er helt gratis. Og når vi oppdager mer og mer av denne nåden, så kommer kraften til å gjøre gjerninger. Men det starter ikke med gjerninger. Nei, gjerningene som vi gjør, gode gjerninger vi gjør for hverandre, for mennesker, det gjør vi fordi at det er en frukt av nåden som allerede har talt til oss, som vi allerede har fått smake på.
Så her ser vi også den som rører ved fjellet. Fjellet er jo stein, ikke sant? Lovtavlene. Ikke sant? Loven slår ihjel, men ånden gjør levende. Så loven, det er liksom bildet på dette Sinai-fjellet, berget. Og så er det sånn at den som rørte ved dette her fjellet, da, de skal bli, om bare et dyr kom bort til fjellet, så skulle det bli steina, som igjen er loven, eller skutt med en pil. Og det er det djevelen holder på med når vi rører borti loven, når vi begynner å, med egne gjerninger, og at vi skal prestere alt det vi burde gjøre, burdismen som vi har tatt livet her i huset. Det er ikke noe vi burde ha gjort. Nei, Jesus har gjort alt for oss. Men når vi driver med det burdismen, da, og alt jeg må gjøre for å fortjent og få noe fra Gud, da, jeg må gjøre sånn for å bli velsignet, jeg må gjøre sånn for å bli helbredet. Alt dette her er religionens makt. Dette tilhører kjødet, det tilhører det gamle mennesket, det tilhører rett og slett opphavet fra kunnskapens tre, det som ga kunnskap om godt og vondt. Og det fører død med seg. Så disse pilene kan vi lese om i Efeserbrevet 6, der hvor det står at djevelen, han skyter brennende piler. Og da har vi forskjellige troens skjold og rettferdighetens brynje, frelsens hjelm og så videre. Sånn. Så det er klart vi har disse her beskyttelsesklærne som Gud har gitt oss. Da. Og rettferdigheten, det å forstå at du er rettferdig, da vil ikke disse dårlige tankene sette seg i kroppen. Og når det står brennende piler, så tror jeg det handler om at det slår ut i følelseslivet, da. For hva gjør skyld og skam, dårlig samvittighet med oss? Jo, det går helt ut i følelsesenteret vårt, og så gir oss dårlige følelser, dårlig samvittighet, og så videre, og så videre, og så videre. Så disse brennende pilene, det blir skutt imot oss, og det er djevelen som skyter dem når vi rører ved loven. For syndens kraft er loven, sier Paulus i 1. Korinterbrev 15. Ok, la oss fortsette. Kom til vers 22, Hebreerbrevet 12:22. Men dere, altså Moses og de kom til Sinaisfjellet, men dere er kommet til Sions berg. Så vi, det er derfor mange kaller menigheten sine for Sion, i hvert fall i gamle dager. Så Sions berg, der er vi. Det er der vi tilhører. Det er der vi bor. Og til den levende Guds by, det himmelske Jerusalem. Til en talløs skare av engler. Det er engler her. Akkurat her og nå så er det engler som er her og koser seg. Passer på oss. Nå er det ikke så mye å passe på her. Men de er med deg overalt. En talløs skare av engler. Til festforsamlingen. Dette er en festforsamling. Vi feirer nattvær. Vi feirer gudstjeneste. Vi feirer at Jesus har stått opp igjen. Det gjorde vi i påsken, og nå feirer vi også at han reiste til himmelen. Og snart, om 10 dager, så snakker vi om at pinsen kommer. Da kommer den hellige ånd til jorda og blir allemanns eie for alle som tror. Men dere er kommet til Sions berg. Det er også et fjell, vet du. Men dette er bildet på Kristus selv. Han er denne klippen. Så når vi snakker om fjell, liksom, så sier vi ofte at stein, ja, det er loven. Ja, det sa jeg i stad. Men Jesus er den klippen som vi bygger livet vårt på, da. Det er selve grunnfjellet i livet vårt. Så Sions berg, det er det fjellet som skal vokse opp og fylle hele jorden. Det er bildespråk tatt ifra Daniels bok. At det var en stein som knuste alle andre riker. Det er bildet på den kommende Messias. Den dagen han kom, og det gjorde han. Han stod opp fra de døde. Og så har det bare bredd seg utover. Så det er jo milliarder av mennesker som har kommet til tro på Jesus i dag, i 2023. Og enda flere blir det. For dette fjellet, det skal fylle hele jorden. Fantastisk. Så vi er kommet til Sions berg, til den levende Guds by, til den himmelske Jerusalem, til en talløs skare av engler, til festforsamlingen og menigheten av de førstefødte som er oppskrevet i himmelen.
Det deg, det vet du. Det deg og meg. Vi menigheten av de førsteføtte som oppskrevet i himlen. Til Gud, alles dommer, og til de fullemte, eller fullkomne, rettferdiges ånder. Så det klart de førsteføtte. Jesus var den førsteføtte. Av mange brødre, står det. Og så var det jo da først disse som han ånda på, disiplene, og så var det 120 på øvre salen som ble fylt av den hellige ånd, og etter hvert så ble det 3000 frelst, og Peter sto fram på pinsedagen, og så ble det 5000, og så ble det en tallrik forsamling etter hvert i Jerusalem. Så det Jesus starta, det fortsetter å bygge på seg og bygge på seg med fullkomne, rettferdige ånder. Og så kommer vi til det verset. Til Jesus, vi er kommet til Sions fjell, berg, til Jesus, mellommann for den nye pakt, og til renselsens blod, som taler bedre enn Abels blod. Og se til at dere ikke avviser han som taler. Nå taler blodet fra himmelen. Jesus taler fra himmelen. Jesus taler til oss i dag. Se til at dere ikke avviser han. Det er viktig, at vi tror og hører på han, hører fra han. Så hvordan taler Jesus fra himmelen i dag? Og hvordan taler dette blodet som renser? Og når det står ikke bare renset, men det står renser. For du vet at når vi har pratet om fotvask, og vi har pratet om å bade hele kroppen, Jesus sier det til Peter at jeg må vaske føttene dine. Og da sier Peter, vask hele meg. Så sier han, nei, den som er badet, den som er renset, trenger ikke det en gang til. Så blodet renser oss. Så det skjedde jo for alle mennesker da Jesus dør på korset, og han tar med blodet sitt i himmelen. Men det virker jo ikke på oss før vi tror på Jesus. Det er i de samme øyeblikket at vi sier ja til Jesus, eller kommer til tro på han. Det er jo da det slår til. Det er jo da jeg kjenner renselsen kom. Det er da vi kjenner oss som nyfødte. Nyfødte barn, ikke sant? Og når jeg ble da født på ny i 1990, det var i oktober en kveld, og jeg gikk hjem den dagen og bare så verden som jeg aldri hadde sett stjerner og planeter før. Så jeg husker jeg gikk bare og kikket opp mot himmelen. Åh, så flott alt var. Jo, for at jeg hadde blitt født på nytt. Jeg hadde blitt renset fra mitt gamle liv. Og mitt gamle liv, det er mitt kjødelige Lars. Fra min fødsel og til min død. Alt er renset. Så renselsen, den har allerede skjedd. Men fordi vi går her nede på jorda, så betyr ikke det at vi ikke skal snakke med Gud om våre fall og nederlag. Det er mer fotvasken. Dette her er en fotvask. Jeg vasker dine føtter når jeg forkynner ifra evangeliet. Når jeg forkynner nådens evangelium, så får du en kraftig fotvask. Så du blir kvitt, skyld, skam, fordømmelse, alle disse tingene som kan snike seg på oss i løpet av en hverdag. Og det er viktig. Derfor så er det bra å snakke med Gud om dine feiltrinn. Men det er ikke sånn lenger i den nye pakt at det er et kriterie. Hvis du ikke bekjenner din synd, så får du ikke tilgivelse. Nei, når du har kommet inn i Kristus, der ligger tilgivelsen. Det er å være i ham. Det var når Paulus bekjente Jesu navn. Det var da han fikk sine synder rensa. Ja, han ble døpt samtidig, men han sier at, hva venter du på? Stå opp, bli døpt, og få dine synder vasket bort, renset bort, i det du påkaller Jesu navn. Ikke det du bekjenner alle dine synder helt tilbake til fødselen, liksom. Nei, det er det du bekjenner Jesus. Det er da du renses for alle syndene. Og etter det, ja, da trenger vi en fotvask. Da trenger vi å komme til Jesus og høre forkynnelse. Og det har du gjort i dag når du hører på meg. Og hvordan taler dette blodet bedre enn Abels blod i dag? Jo, det taler på denne måten. Jesu blod sier til deg i dag, du er rettferdig med Jesu rettferdighet. Du kan stå foran Gud uten følelse av synd, uten følelse av skam, eller noen av de der vonde følelsene som vi kan kjenne på når vi falt, eller om vi falt. Så det å være rettferdig, det er som om når du står der foran Gud, så er det som om Jesus selv står der. For du står der med hans rettferdighet.
Fantastisk. Og Rombrevet 5.1 sier at når vi nå har blitt rettferdig, da har vi fred med Gud. Så det skjer et eller annet i hjerterota når vi forstår troens rettferdighet. Så blodet taler, du er rettferdig. 24-7. Du er rettferdiggjort med Jesu egen rettferdighet. Fantastisk. Den sier også, blodet sier også, du er hellig og ren. Du er fullkommen i Kristus. Du er helliget, altså. En gang for alle. Ved Jesu Kristi offring av sitt liv og sitt blod, så ble vi helliget. Og Hebreerbrevet sier også at den hellige ånd vitner om disse tingene. Så det er det som er noe av jobben til den hellige ånd, å formidle og tale det som blodet taler. For hvordan hører vi blodet tale? Jo, ved at den hellige ånd vitner om at vi er hellige, vi er rene, vi er fullkomne i Kristus. Og du er tilgitt en gang for alle. Når skjedde din tilgivelse? På korset. Det var der Jesus ropte ut av, tilgi dem, de vet ikke hva de gjør. Det var riktig nok til de som hadde tatt livet av han. Men vi også var skyld i hans død. Jeg skal ikke legge skyldfølelse på deg når jeg sier det. Men det var våre synder han tok på seg. Det var våre sykdommer han bar. Og det var derfor han døde. Han ga sitt liv for deg og for meg. Dette er fantastiske nyheter. Og blodet roper da som en evig kvittering fra det himmelske, den himmelske helligdommen. Du er tilgitt. En gang for alle. Du er bada, du er vaska rein. Og han har kasta alle dine synder bak sin rygg, og han ser dem aldri mer. Og fra nå av, sier da Paulus i 2. Korinterbrev 5, så står det at Gud teller ikke lenger syndene opp for verden. Så når verden synder og ligger i det onde, så driver ikke Gud og teller opp alle syndene. Og i hvert fall ikke dine. Og heller ikke verdens synder. Nei, fordi han har rensa verden. Han har tilgitt hele verden. Det er for godt til å være sant. Men det betyr at dette vi må gå ut og fortelle folk. Du er tilgitt. Du er rensa. Jesu blod taler bedre enn Abels blod. Du er tilgitt en gang for alle. Du er fri. Du er Guds barn. Du er himmelsk. Den gamle, ditt gamle liv døde med han. Du oppsto den tredje dag med Jesus. Du reiste til himmelen på Kristi himmelfartsdag, vet du. Da skal vi alle dra til himmelen. Nei, vi minnes det Jesus gjorde da. Men når Jesus dro til himmelen, så ble du med til himmelen. Altså, din ånd ble satt i de himmelske steder. Så du reiste til himmelen sammen med Jesus, og du satte deg sammen med Jesus ved Faderens høyre hånd. Fantastisk! Ja, du hørte riktig. Da Jesus døde, så døde du med han. Da Jesus reiste opp til himmelen, da Jesus dro opp fra de døde, sto opp fra de døde, så sto du opp fra de døde. Da Jesus reiste til himmelen på Kristi himmelfartsdag, ja, så da reiste du sammen med han dit. Det var din ånd som var med. Og Paulus sier sånn i Efeserbrevet 2, også dere gjorde han levende, dere som var døde i deres overtredelser og synder, de som dere en gang vandret i etter tidsånden i denne verden, etter fyrsten over luftens makt, den ånd som nå er virksom i ulydighetens barn. I disse, altså syndene, levde også vi alle før i våre menneskelige lyster, og vi gjorde det som lystne og tankene ville. Vi var av naturen vredens barn, slik som de andre. Men Gud er rik på miskunn. Miskunn er at du får ikke straff selv om du har gjort noe feil. Når du dummer deg ut, når du synder, så er det ikke noe straff, fordi Jesus tok straffen. Så Gud, han er rik på miskunn. Og på grunn av sin store kjærlighet, som han elsket oss med, gjorde han oss levende sammen med Kristus. Så det her skjedde samtidig som Jesus ble gjort levende. Det samtidig som han sto opp fra de døde, så sto du opp fra de døde. Ja, du var ikke født, men din ånd var med der. Hele deg var med der. Fantastisk. Da vi var døde i overtredelsene. Jeg leser vers 5 en gang til.
På grunn av sin store kjærlighet som han elsket oss med, gjorde han oss levende sammen med Kristus, da vi var døde i overtredelsene. Av nåde er det frelst. Det er gratis det som har skjedd. Det er nåde. Av nåde er dere redda ut ifra døden. Av nåde så har dere blitt redda fra syndene. Dere blitt redda fra døden, fra mørket, fra makter, fra myndigheter, all ondskapens ånde her. Du er redda vekk. Du er frelst ut av det. Helt gratis. Av nåde er dere frelst. Og han, så kommer det, Kristi himmelfartsdag, og han oppreiste oss. Sammen med ham. Så det var sammen med Jesus det her skjedde. Og han satte oss sammen med ham i den himmelske verden i Kristus Jesus. Og tidligere da i kapittel 1 vers 20 så står det at Jesus er satt ved Faderens høyre hånd i den himmelske verden. Så når han drar til himmelen med alle oss, så står det at han satte seg ved Faderens høyre hånd i den himmelske verden. For at han i de kommende tidsaldre kunne vise sin nådes overveldende rikdom. Altså, det finnes mange tidsaldre etter den tidsalderen vi lever i nå. Vi skal jo leve evig, så det kommer flere tidsaldre. Så det handler ikke bare om det her livet, det handler om hvordan lever vi det livet her? Tar vi imot Jesus? Tror vi på han? Lever vi ut velsignelsene? Lever ut alt det Gud har for oss nå? Så er ikke det akkurat negativt. Nei, for at det er for denne tidsalderen. Men i de kommende tidsalderene så kommer det også til å være en overflod, en overveldende rikdom i godhet mot oss i Kristus Jesus. Og så kommer det igjen, for av nåde er dere frelst ved troen. Noen hevder at det ikke er troen trengs, men det står i hvert fall det her. For av nåde er dere frelst ved troen. Så troen, nåde og tro henger sammen. Det er ikke noe automatikk når jeg sier det at Gud rensa hele verden, og at han ikke teller syndene opp til verden, så er det i vår ende et ja. Det er i vår ende at vi må rett og slett tro. Og troen kommer av det du hører. Og når du går ut til dine venner, naboer og så videre sånn, og forkynner nådens evangelium, så våkner troen. Noen har en liten tro langt, langt der inne. Noen kaller den barnetro. Ja, hjelp dem å la den våkne i deres indre. For da står det, for av nåde er dere frelst. På grunn av det du sa, på grunn av det du vitna, også med ditt liv. Det er ikke av dere selv. Det er Guds gave. Og det er ikke av gjerninger for at ikke noen skulle rose seg. For vi er hans verk, ikke hodverk. Vi er hans verk. Skapt i Kristus Jesus, ja, til gode gjerninger. Som Gud har gjort ferdig på forhånd for at vi skulle vandre i dem. Det finnes gjerninger der, det finnes troens gjerninger. Men det første vi gjør er å tro på Jesus Kristus. Tro på nådens evangelium. At alt er en gave. Du kan ikke fortjene noen ting. Da begynner ting å fungere i livet. Og så var det andre ting som Jesus gjorde de 40 dagene før han dro til himmelen. Og han satte seg ved Faderens høyre hånd. I 1. Peter 3, 18 kan vi lese. For også Kristus led en gang for synder. Den rettferdige for de urettferdige. For at han skulle føre oss fram til Gud. Han som led døden i kroppen, men ble gjort levende i ånden. I den, altså i ånden, her er snakk om at han døde i kroppen, men da han sto opp igjen, så står det at han ble gjort levende i ånden. Og i den gikk han også bort og forkynte for åndene som var i forvaring. Og de som tidligere var ulydige den gang Noas dager, da Gud ventet i tålmodighet, mens arken ble bygd. I den ble noen få, det vil si de 8 sjeler frelste ved vann. Men alle de andre som drukna, de hadde også Gud omsorg for. Så når Jesus står opp fra de døde, drar til himmelen med sitt blod, kommer tilbake, hva gjorde han i de 40 dagene? Jo, blant annet dette, han dro i ånden bort og forkynte for disse som var fanger. De som hadde vært
der, disse, disse åndene da, som var i forvaring. Så Gud ga dem en sjanse flere tusen år etter at de faktisk drukna. Så Gud har omsorg for alle mennesker. Og uten å dra teksten for langt, så kan det også være sånn at de som aldri har fått høre evangeliet, kanskje Jesus rett og slett preker til dem også, på et eller annet nivå. Enten når de svever mellom himmel og død. Det står også om en besøkelsesdag. At når hedningene ser de gode gjerningene dine, de ser at du er god, så skal de huske det på besøkelsens dag. Og denne besøkelsens dag kan vi lese om i 1. Peter 2,12. Der står det: La deres ferd blant hedningene være god, for at de, når de baktaler dere som slike som gjør ondt, ut fra de gjerningene de får se, kan prise Gud. Altså de som forfølger dere, de som taler ondt om dere fordi dere er kristne, de skal prise Gud, står det, på besøkelsens dag. Og der kan det også stå hjemsøkelsens dag. Og så kan vi bare fundere og be Gud om åpenbaring. Hva er denne besøkelsens dag? Ja, men jeg tror virkelig at Gud er god, at dersom mennesker ikke har fått høre det sanne evangeliet, så vil de få høre det på en eller annen måte. Selv dine handlinger, selv at du gikk rundt her og var hyggelig med folk, du hjalp, du viste kjærlighet, så vil de handlingene tale som evangeliet. Det vil liksom bevise noe at Gud er en god Gud på besøkelsens dag. Og så får vi tro at da alle, flest mulig i hvert fall, takker ja til innbydelsen. Hvor og når det skjer, det er vi usikre på. Men vi ser faktisk at Jesus har forkynt for de som har vært døde i tusenvis av år. Et vers til på det. Av denne grunn ble evangeliet også forkynt for de døde, står det. For at de vel skulle bli dømt som mennesker i kroppen, men leve som Gud i ånden. Her har vi også et løfte som Peter prater om, at det er rett og slett at evangeliet også er forkynt for de døde.